Det skal settes et endelig trøndersk travpunktum. Selvsagt ikke for sporten i seg selv, men for en arena som har betydd mye. Ikke bare for regionen, men for Trav-Norge for øvrig. I september 1931 åpnet banen her. Anlagt på grunnen til gården Leangen Søndre startet man å kjøre travløp her for over 90 år siden. Snart er banen historie. Med unntak av krigsårene har det vært kjørt travløp her siden åpningen i 1931. Riktig nok måtte banen restaureres etter tyskernes okkupasjon, og 500-metersbanen ved Nidelva, som hadde blitt benyttet under krigen, måtte fortsatt gjøre sin nytte før Leangen igjen var klar for løpsavvikling i etterkrigsårene. Mellom 1948 og 1958 ble det også arrangert galoppløp under løpsdagene på Leangen. En kuriositet er det at den senere svært kjente galopptrener Arnfinn Lund red løp på Leangen allerede som 14-åring. Når det er klart for Leangens siste løpsdag, kommer man ikke utenom å nevne Jomar Blikka. 30 banesjampionater på hans hjemmebane sier sitt om hans posisjon som kongen av Leangen. Blikkan, her med en firbent trøndersk kaldblodsprofil, Borkrigel. 168 triumfer på 345 starter, stort sett med Blikkan i sulken. Blikkan selv med over 4500 seire totalt i sin karriere. Siden han tok ut lisensen tilbake i 1972, altså for 50 år siden, har han på veien også sikret seg 2 landssjampionat og 4 norgesmesterskap. Et ansikt utad for trøndersk travsport og Leangen travbane. Firbente trønderprofiler har også markert seg ute i verden. Shan Rags og Tamin Sandy, eksempler på hester som startet sin løpskarriere på Leangen, for så å vinne også internasjonale storløp. Garbergs Tamin Sandy, Orsimangeli og Brekkens Shan Rags, som seiret i blant annet Prix de Belgique, er eksempler på dette. I senere tid har trønderhester som Money Viking og Looking Superb markert seg også på den internasjonale arenaen, etter en sped begynnelse på nettopp Leangen. På Leangen skal det etter hvert bli boligområde, og trønderske sulkehjul skal rulle videre på varig Orkla Arena. Et 90-års kapittel med trøndersk travhistorie har kommet til veis ende. Leangen travbane setter punktum.